yengen? Kus yengen? Bir sek se fali. Bari bir fali kus. Hadi vali eleman. Hadi şimdi de. Nam nam nam. Nam nam nam. Ah, müş. Grönsaker. Åh, det tørrfôr. Ja, det får den nå. Hvis det, så var det biola. Engelblomme også. Eller, skal dere på do, så kan vi gå opp der, kanskje. Spise først. Doch.